Velkommen. Vi skal i denne filmen se på en anmeldelse av produktregelen i derivasjon. Vi husker kanskje at hvis vi hadde en funksjon f av x som var produktet av to funksjoner, nemlig u av x ganget med v av x, så kunne vi finne ut den deriverte av f av x ved å ta den deriverte av u ganget med b av x pluss u av x ganget med b derivert av x. Så det er den generelle regelen. Funksjonen vi skal se på, den ser ut som følger. Den består av en parentes som inneholder x i annen pluss 3x. Det er ganget med en annen parentes, hvor det står x i tredje, plusset med 1. Og her er det litt sånn forskjellige måter hvordan man velger å løse dem, men jeg synes ofte det kan være greit å identifisere faktorene her, og si at den første faktoren er u av x, og den andre faktoren er vx, fordi da kan vi sette opp litt sånn ryddig at u av x det er lik x i annen pluss 3x, og den deriverte, altså uderivert av x, den vil da bli 2x pluss 3. Og tilsvarende, v av x, den var x i tredje pluss 1, og v derivert av x, den er 3x i annen. Grunnen til at vi gjør det her er at nå kan vi bare bruke regelen ved å sette inn for de forskjellige symbolene. Og da har vi at f derivert av x vil nå være uderivert, altså 2x pluss 3 ganget med v, som er x i tredje pluss 1. Og dette skal plusses med u, som er x i annen pluss 3x, ganget med den derivert av v, som er 3x i annen, på denne måten her sånn. Og så kan vi jo gange ut da. Vi kan ta gange ut første leddet her, det gjør vi jo ved å bruke gangereglene. Da skriver vi litt lenger under. Da får vi 2x ganget med x i tredje, det blir jo da 2x i fjerde. Neste blir 2x ganget med 1, som bare er 2x, pluss 3x i tredje, pluss 3. Da har vi tatt første hovedleddet her sånn. Pluss, her er det jo bare gange med 3x i annen, da får vi 3x i fjerde, pluss, da har vi tatt den, og så tar vi 3x ganger 3x i annen, det blir da 9x i tredje. Og her kan vi også rydde opp litt, vi kan ta de ledda med x i fjerde, det har vi da 2x i fjerde pluss 3x i fjerde. Det bør jo da bli 5x i fjerde. Så har vi noen ledd med x i tredje. Der har vi 3x i tredje, og her har vi 9x i tredje. Det blir da 12x i tredje pluss 2x pluss 3. Der har vi fått med den. Så her er altså da den deriverte av f av x. Stemmer den regelen? Hvordan kan vi sjekke det? Vel, ok, så da skriver vi opp f av x en gang til, og så ser vi om vi kan gange ut den, og så se om vi
med andre derivasjonsregler kommer fram til det samme svaret. For f av x, det var jo x i annen pluss 3x ganget med x i tredje pluss 1. Og hvis vi skal gange ut her, så tar jeg da første ledd i første parentesen, ganget med første ledd i andre parentesen, første ledd og så videre. Slik at vi da ender opp med fire ledd totalt. Så f av x blir da x i annen ganget med x i tredje, det er x i femte. X i annen ganget med 1, det er x i annen. 3x ganget med x i tredje er 3x i fjerde. Og 3x ganget med 1 er bare 3x. Og her ser vi, nå kan vi bruke derivasjonsreglene for potensfunksjoner. Og vi deriverer bare hvert ledd for seg selv og summerer sammen. Så f derivert av x, det blir da den første leddet er derivert, det er da 5x i fjerde. Og det andre leddet, det blir bare 2x. Det tredje leddet blir da 4 ganget med 3, som er 12x i tredje. Og det siste leddet her, det blir bare 3. Og bortsett fra at disse to leddene her er byttet plass, som egentlig ikke har noe å si, så ser vi at dette her stemmer jo veldig godt overens. Så nå har vi derivert den med to forskjellige regelsett, og vi ser at vi kommer fram til det samme svaret.